Hejo! Kristoffer Fagli Rukke her. Jeg 29 år og skøyteløper. I dag skal jeg ta deg med på en styrkeøkt, gi deg noen tips og forhåpentligvis litt inspirasjon til din neste styrkeøkt. Bli med vel! Det er viktig at du varmer godt opp, spesielt for økter hvor du skal løfte med tunge vekter, som også blir kalt for maksimal styrke. Opp til deg, men lett løp, sykkel eller roing er topp før du går i gang med den spesifikke oppvarmingen. Her kjører jeg, som dere kan se, forskjellige dynamiske tøyøvelser. Rundt 12 repetisjoner per øvelse, hvor jeg har fokus på rette linjer med god kontroll. På dette tidspunktet er jeg god og varm og kan sette i gang med vektstanga. Når jeg skal løfte maksimal styrke, varmer jeg alltid opp med mindre vekter og bygger det oppover. Jeg får da øvd inn teknikken og minimalisert sjansene for skade. På frivending fokuserer jeg på å ha en sterk og strak rygg gjennom løftet, samtidig som jeg jobber med å få hofta fram i vendinga. Det er ekstremt viktig at du tar gode pauser mellom setta, sånn at du kan gi full pupp når du først skal løfte. Mye av den vanlige knebøyen har jeg byttet ut med trap bar, som denne øvelsen heter. Jeg er nå ferdig med den maksimale styrken og går over til hip thrust, som er veldig fin for hamstring og sete. Det er klart for å avslutte økta med litt kjernemuskulatur. Prøver å finne kontrollen på de indre stabiliseringsmusklene før jeg går over til tyngre øvelser. Bevisstgjøring av pusteteknikk er også noe som er viktig å tenke over i alle aspekter ved styrketrening. Takk for meg.